Det er ikke eventyret, det er altså details. Ja. Åh. Hun kommer til teatret for å kle seg i sin garderobe, ledsagt av sin datter. Og engen som er død og borte. Vår kjære venn. Gangen. Og Ragna har sin fine pelskåpe som hun kjøpte for en del av de pengene som hun tjente ved dette gjestespillet. Og det er fru Hassel som er påklederske, og hun er heller ikke mer. Og nå er vi i 1969. Og dette ble jo gjort en gang. Se hvor slank og elegant Ragna Wettergren er. Nå viser det seg å være en feil. Se på det ansiktet nå, så fortrøllende, så fylt av minner som det er. Begynner vi med sminken, så kan vi bli noe yngre enn vi er. Og bildet av sønnen Ove har hun foran seg på sitt toalettbord på teatret. Ja. Og det er Ada, som, hun er grevinne de Trevjak, nei hun er La Comtesse Ségur, eller hva hun heter i stykket. Nu kommer hun inn for å hilse på Ragna, før de skal inn på scenen. Ja, greve og grevinne. Ja, ja. Og Ada, hun gråt da jeg fortalte henne. Ja, jeg husker. Er det unge Mørstad? Og de tennene husker jeg enda. Ja, det husker jeg. Han ser livlig ut. Nei, det er nytt for meg. Ja, så var jeg så ung den gang. Med høysnipp, sånn som man brukte det i sin tid. Se det, nå kommer vi der igjen. Det er intime scener. Det er snippmøller. Ja, det er det. Men jeg ser virkelig ungdommelig ut der. Ja, nei, men gud, nei! Nei, og hun doner. Ja, og der er Børseth og unge Jørn Ording. Han er nå noen og 50 år og bestefar for lenge siden. Ja, og teppet går opp. Og se hvor elegante vi er, og for noen hatter. Åh, det er åpningsscenen av første akt. Og der går jeg som Valentin inn med en brudebukett av den andre verden. Åh, det er grevinnen og jeg som samtaler. Best kjære fru grevinne, sier jeg der. Og det er unge Breistrand, og det er Bang Hansen, og det er fru Harald Svensen, som venninden av grevinnen. Ja, det er morsomt. Det er fryktelig morsomt. Og det er Valentins samtale med greven, hvor han altså forklarer. Og der er Edith Tallhøf som ganske ung før hun ble operastjerne i Stockholm. Hun spiller Elen, og hun går og gruer seg. Og det synes jeg kommer godt frem. Og der hadde... Ja, Terje Sundby som... Ja, som piken som skal ordne sløret på brudens hode. Og så er det Føyka. Jo da, hun har stor rolle. Føyka som var Henrik Sørensens venninne gjennom mange år. Og her du... Vi er virkelig forholdsvis slank. Litt sterk, kanskje mimisk. Jeg sier ikke noe om at bruden gruer seg. Og det er Rønnebergs datter som har vært en venninne av huset. Ja, og de byggeklossene forestiller fint klippete hekker ute i den grevelige havet. Åh. Og nå kommer den store scenen. Hvorfor skrev du aldri, sier hun. Ja, men jeg har skrevet. Ja, men min mor må ha underslått brevene. Det er det forferdelige. Se, de er unge og vakre, og de flykter. De flykter, og mer skulle det ikke til før hele bryllupet stanset. Og jeg håper stadig på å bli brudgom. Og jeg blir oppholdt av en veninde. Og hun gråter sine modige tår, men hun må flykte. Med den virkelige, den hun elsker. Nemlig den unge André. Og jeg tror gjerne det. Men de flykter ut og inn av dører. Og dette gjorde jo voldsom lykke i sin tid. Og skaffet Nationaltheatret 152 utsolgte hus i løpet av den første sesongen. Og jeg har bruderslåret mellom benene. Og det er jo også noe å komme med.
Og grevinnen sier, hvor er bruden? Eller, hvor er min datter? Hvor er min niese? Hva sier de? Hun er flyktet. Og mer skulle jeg se. Hvor er jeg vil til kirken? Og alle venter. Og bruden er borte. Jeg dør. Å, herregud, hva? Det er jo fryktelig. Det er som en finere, et finere klovnestykke fra en eld, og teppet faller. Ja. Og Finn Lange er til og med, så det lå i det høyere planen. Ja, og alle neier til publikum. Ja, vi neier, og vi står. Og der er Leif Omdal, enda yngre enn nå. Han har nå fylt 75 år, og har lært seg spansk, og er veileder for folk som reiser til Mallorca. Leif Hestvedt, og der er våre, og nei, hvor unge de ser ut i dag. Og der er vår kjære lysmester, og ja, stakkar, han er blitt betraktelig eldre på disse årene. Han som der henger opp så eldre. Det var Hornås, ja. Hornås, og der er Ragna, den kjære. Nå setter sløret på, hun skal ha sin entré i anakt som bestemor. Ja. Ja. Der er hun 87, 88. Og kappen settes på. Glimrende bilder da. Ja, jeg har aldri sett denne filmen før, jeg. Nei, jeg har ikke sett den altså. Nei, jeg har ikke. Det er datteren som, da ses det som suser mamma på kinnet før hun skal inn. Og nå møter hun greven i gangen utenfor. Og der ser dere stokken som var kjent fra Henry Ford under første krig til Norge. Som Ragna går med den. Hun var så glad i den. Kjekk og flott. Nå går hun og titter i teppet. Vi er altså i mellemakten foran anakt nå. Og hun ser glad og fornøyd ut. Jeg trekker hus, sier hun. Jeg trekker. Og godt børset gjør i stand frokosten. Og der kommer hun. Og velkommen, kjære fru de Trevillac. Ja, Eldegard. Han var doktoren, ja. Er det Magnusen, ja. Og så tok jeg deres medisiner, kjære doktor, sier Ragna. Ja, gjorde de det, fru? Ja, og kastet dem ut av vinduet, sier hun. Og da følte jeg meg så frisk som en fisk. Og så lot jeg kjøre vognen frem. Og så kjørte jeg hit. Og Ågot Berset og Magnusen. Magnusen som var doktoren da. Ja. Sigurd Magnusen, han var doktoren. Og derfor, og så later Ragna som om hun dør. Ja. Ja. Se her. Nå er de unge elskede, nå kommer de til landstedet hvor de vet bestemoren bor. Å nei, så bedårende. Og her var jeg som ung, sier den unge komtessen. Og så kommer bestemor frem. Nei, er du der, lille Helene, sier hun. Å, hvor rørende. Ja, nå skal vi snart spise. Omdal, ja, han står ute. Han har måne allerede den gang. Men det generte ham ikke å lære seg italiensk og fransk mange år efter. Og bli reisefører. Ja. Ja. Har du ikke bagasje, sier hun? Ja, men nei, den står på stasjonen. De har jo ikke noe bagasje, de unge. Og her skal dere være i natt, barna mine, sier hun. Og den Helene blir jo så fortvilet. For hun er jo ikke gift med sin André ennå. Og hun løper inn for å sette fra seg sin bagasje. Her kommer jeg med kyllingen, sier hun. Det er jo ikke nok til tre mennesker, det ser vi jo tydelig. Men vi er jo på teater. Og så skal de sitte og spise der da. Men du spiser jo ingenting, sier bestemor til Elien. Å nei, du er så forelsket, det er vel derfor. Og så reiser sikkert Ragna seg for å skåle for de to unge. Og utbringe, ja. Ja. Og så skal han takke for bruden og si noe pent, men han er overveldet. Forløpig virker han slapp, men det kommer til å rette seg i løpet av noen timer.